Sånn er livet. Et program for deg som har internett. Hola amigos, ¿qué tal? Ja, mitt navn er Arild Helgeland, og riktig hjertelig velkommen til min hovedkanal på YouTube. Jeg tenkte vi skulle drive litt reklame for en annen kanal jeg har på YouTube. En kanal som heter Sånn er livet. En kanal hvor alle kan være med og bidra, sende inn innslag som jeg tar med i denne bloggen. Og det er hyggelig å flere som er med på det. Bare bruk kommentarfeltet til å finne ut hvordan du skal sende inn innslagene. Det er mange muligheter. Vi skal se dagens Sånn er livet her nå. Håper mange er live her nå og er med og chatte. For det savner jeg nemlig på den Sånn er livet-kanalen. Det er ikke chat der, det er bare kommentarer. Men chat er jo kjekkest, så vi satser på at det kan innføres på Sånn er livet-kanalen også. Det krever bare litt flere seere. Ja, før vi ser på dette så kan vi jo se været, dagens været i Vietnam, og så kan vi få med dagens hovedsponsor. God morgen, folkens. Da er det blitt fredag, og det var været fra Vietnam. Ja, så dere ser, helt blå himmel, og det kommer det været hele dagen. Det kommer ligge på 34 grader i dag pluss, og nattemperaturen ligger på ca. 26. Så er det det. Ja, var det noe mer? Nei, ha en riktig god dag, så snakkes vi. Hei hei. Går du med planer om å få teppet ditt renset? Eller drømmer du kanskje om et bedre fiskemåltid? Hos Sandnes Fisk og Video kan du nå få tre ting på en gang. Sandnes Fisk og Video tilbyr et stort utvalg i fisk og skalldyr. Et bedre liv, nå også tepperens. Leverandører til et kresent publikum, Sandnes Fisk og Video. Fra vårt store fiskeutvalg kan vi nevne torsk, sei, lyr, flyndre, laks, slappfisk, strekkfisk, en fisk med navn Vanda. Tilgjengelig på VHS, Betamax og Video 2000. Våre retter kan også serveres på laserdisk. Ikke glem vår spesialitet, bacalao i sko. Sandnes Fisk og Video tilrettelagt for deg. Sandnes Fisk og Video har et veldig godt tilbud denne nyttårshelgen. Kommer tilbake til det inne i selve programmet som starter nå. Så riktig, riktig god, bitte lille nyttårsaften, og kos dere med Sånn er livet. Et program for deg som har internett. Max er aldri slem, for i Max er alltid snill. Max kan være trist, og Max kan fort bli lei. Men Max er aldri slem, for i Max vet hva han vil. Jeg vil, jeg vil, jeg vil være snill, men får det ikke alltid til. Jeg blir ikke sur om jeg ikke er lur, men jeg vil alltid være snill. Jeg vil være snill, men får det ikke alltid til. Jeg blir ikke sur om jeg ikke er lur, men jeg vil alltid være. Jeg vil være snill, men får det ikke alltid til. Jeg blir ikke sur om jeg ikke er lur, men jeg vil alltid være snill.
Sånn er livet. Et program for deg som har internett. Det var julekveld i stua, fjernt fra mormor, mor og far. For jeg var plassert i kjelleren, den saken den var klar. For å unngå virussmitte, for å holde avstanden, var familien spredt ut, ja, Kjell han satt på terrassen. Og helt oppe under hemsen, der satt gamle mor og åt på en spritet juleribbe som var klissete og våt. Det var julen 2020, full av antibac og krav. Vi vil huske denne dagen når vi ligger i vår grav. Nå har vi vasket gulvet, og vi har børi ved. Og vi har sett opp fugleband, og vi har pyntet tre. Nå setter vi oss og kviler og puster på ei stund. Imens jeg rugger vogna, så bror din får en blund. Dra krakken bortåt glaset, så setter vi oss og ser. Og prøve finna leia der julestjerna er. Den blankeste ta alle, hun er så klar og stor. Du ser av over taket der av jordmor Matja bor. Hun er så snill den stjerna, hun blunker kan du sjå. Og nå skal jeg fortelja, og du skal høre på. Den første gang hun skinte, så laga hun ei bru. I milla seg og himmel, nå ei krybbe og ei ku. I krybba lå en liten gutt, så fresk og rein og god. Og mora streiv og stelten, og far har sto og lo. Og gjeter gutta der omkring, de kuttet til og fra. Og bar med seg små lammunger som gutten skulle få se. Ja, til og med tre vise menn, de rei i flere dager. Og ingen visste vegen, og itte hen det bar. Men stjerna sto og blunke på himmelkvelven blå. Så ingen ta dem gikk bort seg, og alle tre fikk sjå. Ja, det var første gongen som julestjerna brenn. Og sia har a brønn i alle verdens land. Og som henne er stjerna like stor. Du ser av over taket der av jordmor Matja bor. Det var i fire år i romhjul, og kjente jinte som var nesten fem. Og begge skulle klett seg ut med masker og kom i julbok til et bestmor hem. Og klokka skulle vara midt på dagen, og vägen skulle vara lett å gå. Og alle bikkjer skulle vara inne, og alle biler skulle bare stå. Og vi
nissen møtte unger etter vega, som gjorde nar og ville vara med. Så skulle en hatten bror i femte klasse, som rødde väg, så folk fikk gå i fred. På bestmorhuset skulle mest som sove, og bak gardina skulle ingen sjå, før vi fikk stilt røs på i gangen og feste maska før vi banket på. Takk, Ranveig, for at du redda julestemningen etter det kalde gyfset ifra 2020. Velkommen til Sånn er livet. Ja, jeg skal ikke bable så mye i dag. Jeg skal gå rett på sak. Jeg skal se julematen. Først til Endre meg, og så julematen til Ranveig. På julaften skal vi ha pinnekjøtt. Pinnekjøtt og kalkun. Så skal vi ha noe som dessverre heter folkens pinnekjøtt. Det er ikke akkurat direkte Henriette. Det er, som dere ser, særdeles lite kjøtt på beina. Så det er ikke det beste pinnekjøttet i verden. Men vi skal gjøre det beste ut av det. Vi er i Spania nå, vi kan ikke velge å vrake. Nå har vi folkens pinnekjøtt, så det skal bli godt det også. Endre har jo egentlig aldri likt pinnekjøtt. Nå sier det alt for salt. Nå sier det, jeg får prøve å lage pinnekjøtt så du kan like det. Vi tar og så vannet det ut litt mer, for jeg også synes at pinnekjøtt ofte er litt vel salt. Så i stedet for å sette det på utvanning kvelden i forveien, så setter vi det nå på bittelitt ved julaften til utvanning. Det blir salt nok, jeg skal love deg det. Og et problem med pinnekjøtt, det er at det faktisk er et problem på sykehusene det. De har alarm, ekstra bemanning, for å hindre saltforgiftning på julaften. Folk de tåler ikke alt det saltet som er i pinnekjøtt. Derfor lang utvanning for Endres skyld. Det har blitt lørdag og bittelitt til julaften. Kalkunen skal vi hente i morgen på Casa de Paella i El Asado, som ligger ganske nær der vi bor. Og pinnekjøttet, det har jeg jo lagt i vatten i går. Så alt blir bra. Men vi trenger jo litt ingredienser som rosenkål og ja, kanskje til og med ost og forskjellige andre dagligvarer. Som for eksempel litt øl. Nå skal jeg inn og handle her på Carrefour. Keiseren og ønsker velkommen til byen. Husker du hvilken keiser det var? Det var Augustus. Augustus. Keiser Augustus. Han som gitt navnet til byen. Augustus Emerita. Merida. Caesar sin adoptivsønn. Ja.
Ja, der ligger pinnekjøtt og godgjør seg. Nå er det snart på tide å dampe det. Jeg pleier ikke å dampe det. Men som dere ser, så er det så lite på disse stykkene at en sånn 18 timers langtidssteking blir nok så bortkastet. For dette er altså folkets pinnekjøtt, som sagt. Ikke Henriettes. Henriettes, der er det mye på. Nå slår jeg bare alt sammen opp i dette her. Dette her er faktisk en spesialgrydde for pinnekjøtt. Sånn. Det er bare kjøttet isolert ifra vattnet. Det går å solle gryder litt. Så fyller jeg på litt vatten i botten på gryta. Ikke mer enn at dette starter nemlig der med tradisjonelle pinnene. Du slipper å bruke det. Så nå er dette her klar til damping. Sånn som det er der. Fyren vår svikta dessverre før koronaen kom. Så bestilte nye komfyr til montering i april 2020. Den har jo aldri blitt installert, så vi har med en sånn midlertidig løsning. Men det funker det også. De har godt pinnekjøtt. Ja, det er dampes pinnekjøtt da. Det skal du vel få lov å gjøre en stund til, så blir det skikkelig fint og mørkt. Til og med folkets pinnekjøtt kan bli bra, hvis det bare blir behandlet skikkelig. Men det er litt lite kjøtt på beina som dere ser. Da er pinnekjøttet ferdig dampet. Jeg har gjort klar en langpanne med steikeolje, vatten og smørklart. Så nå gjelder det bare å få lagt pinnekjøttet opp i langpannen. Jeg trenger gjerne ikke vise hele den prosessen. Det kan være mer å se hvordan det ser ut når det er klart. Ovnen er satt til 100 grader. Og det er på tide å få pinnekjøttet inn i steikeovnen. Det skal ikke steikes med mer enn 100 grader. Det skal snus etter alle tider. Det blir riktig så godt. Jeg gleder meg til det. Ja, så er det på tide å hente kalkunen vår. Her på Casa de la Paella i El Asado. Jeg har bedt de om å skjere den opp i stykker. Så det skal bli greit. Her pinnekjøttet står i ovnen, og her står nå kalkunen. Skår opp i stykker og pakket i to forskjellige former. Og så er det jo middag til 10 personer dette, så det er ikke mindre enn 10 sånne tilbehør som dette med. De er i den posen der. Så det er mat for ikke bare i dag dette, og det er altså, som sagt, 10 porsjoner regner vi. Så vi skal bli mette. Jeg er sikker på at vi skal bli mette. Så får vi ganske bra i dette. Det går ikke an å spise pinnekjøtt uten rosenkål. Poteter, det hører jo også til. Sammen med smeltet smør. Kohlrabi derimot, det er et vanskelig problem i Spania. Du får ikke fatt i det.
må i tilfelle gå til folk som selger dyrefôr. Det er ikke der man har lyst til å kjøpe menneskemat. Så vi går for en Toro Stappe Lobby Stappe Påse, som faktisk er svært så god. Så hvis du ikke får fatt i kohlrabi fersk, så kan jeg anbefale denne. Absolutt. Men da er maten klar til servering. Rosenkål, poteter, litt kalkun og pinnekjøtt. Og sånn ferdig tilbehør. Poteter og grønnsaker. Og påsestappe. Det er faktisk ganske bra med påsestappe. Så den skal jo bare, nå før han serverer, så røres litt rundt. Så er den klar. Og, ja, som sagt, får du ikke fatt i fersk kohlrabi, så kan jeg virkelig anbefale Toro sin pose. Pinnekjøtt fra Folkets, det er ikke det jeg vil anbefale. Jeg vil anbefale Henriette. Men det skal nå bli godt allikevel. Kava hører jo til. Forløpig har jeg ikke trukket noe av kalkunen. Ser på disse stykkene her, så er det litt lite pekkål. Disse her er som ikke har noen ting med egentlig pinnekjøtt å gjøre. Men det ser ut det også da. Ser ut som det er litt nære kjøtt på. Jeg har sagt at jeg smakte den før. Og det er ikke noe galt med smaken. Det er ikke det. Men nå er det tid for kava. Oi. Det gikk det mest litt for et forsøk. Men skål og riktig god jul. Det største problemet med dette pinnekjøttet er at det er ikke mørt. Jeg prøver å skjære det opp her, men jeg får rett og slett ikke skåret det. Det er for lite mørt i det. Selv om jeg har brukt veldig mye tid på det, både på steaming og på steiking. Det burde vært mørt. Hadde det vært en bete, så hadde det slått på beinene fullstendig nå. Det er veldig lite mørkt, men med god smak i alle fall. Men egentlig så burde det ikke vært lov å selge sånn pinnekjøtt. Og så ser jeg her hvor tynt det er. Her ligger det en liten tynne kant med kjøtt, og så ligger det fett på toppen. Så når du river det fettet, så er det så utrolig lite kjøtt igjen. Og disse stykkene her, hva de har i en pakke med pinnekjøtt og gjør det, det vet jeg egentlig ikke. Det er ikke noe som naturlig hører hjemme der. Men det er i hvert fall mer kjøtt på de. Så det var faktisk det beste. Nei, Folkets pinnekjøtt, det vil jeg ikke anbefale. Jeg har aldri vært så begeistret for sånne terningkast. Men skal først gi dette om det pinnekjøttet et terningkast, så vil det bli terningkast 1. Men jeg liker jo best å ha en litt mer store skala, sånn at du får differensiert karakteren litt. Så på en skala fra 1 til 10, så blir dette pinnekjøttet 1. Det er det dårligste pinnekjøttet jeg noensinne har opplevd. Men det var en fin julekveld uansett, det smakte godt. Men aldri kjøp Folkets pinnekjøtt, hardangerlam, hvis du har muligheten til å få fatt i noe annet. Det er rett og slett for dårlig kvalitet. Det kan ikke bli mørkt. Det er umulig å få dette pinnekjøttet til å bli mørkt.
Når nettene blir lange og kulla setter inn, så sier vesle musemor til ungeflokken sin: Hvis ingen går i fella, men passer seg for den, skal alle sammen snart få feire jul igjen. Heisan og hoppsan og faller allera, for julekvelden da skal alle sammen være glad. Heisan og hoppsan og faller allera, for julekvelden da skal alle sammen være glad. Og musemor er flittig, hun tar en betekull og sverter tak og vegger i sitt lille musehull. Og golvet feier ungene, de danser som en vind og soper bort i krokene med halen sin. Heisan og hoppsan og faller allera, for julekvelden da skal alle sammen være glad. Ja, julematen er spist, og da hører det til hvert år å se litt, eller se denne filmen. Dere skal bare få se et lite klipp ifra den. Ingen jul uten Frank Capras Livet er herlig. Ja, skal vi se hvordan det er nå i romjulen borte i Vietnam hos Oe. God morgen. Så var det vær igjen, og hvilke dager vi kom til nå. Ja, ikke peiling, som sagt, som vanlig. Skal være bra vær i dag. Litt lett skya og sånn, men det er bare herlig det da. Så, ja. Sånn ser det ut der jeg går nå. Men nå er jeg på vei en plass jeg skal filme, så skal sende at alle skal teste gimbalen, så det blir bare en testsending til deg. Ja vel, for så blir vi prøvd til. Ha en riktig god dag alle sammen, så snakkes vi. Hei. Ja. Jeg har kommet meg inn i et roligere område. Det var så mye vind der i skofilmen at jeg kunne kjenne på ikke det. Så jeg går over og går inn her på merket. Og ser om det... Litt trangt, men det går greit. Ja, det er en test dette her på den gimbalen som jeg fikk her i går, så... Jeg har ikke satt meg inn igjen skikkelig, men... Det er litt tidlig denne på dagen, så heldigvis er det ikke så mye folk. Jeg regner med at det er mer stabilt nå bildet enn hva det var på den første jeg sendte inn på. Det var ikke stabilisatorer, da ble det på telefonen eller noe. Vi regner med at det er mye bedre nå. Det er greit å kunne morse du går her. Nei, det var en spøk. Jeg går bare her nå for at dere skal se hvordan det ser ut, og jeg får teste litt grann på denne gimbalen. Ja.
tror ikke jeg skal ta den her så lang. Ja, 60 minutter for det. Nå er det jo sol, så jeg ser ikke så mye av det. Ja, jeg ser litt. 2,5 minutter, ja vel, ok. Nå er det litt å gå på enda da. Jeg prøver å se inn der. Her lever de med lokalmat og... Ja, hvor var jeg? Jeg synes det var noen som prøvde å kontakte meg, men det var alltid ikke det. Vi selger mye lokalt der, og nå gikk vi nettopp ut av matplassen, holdt jeg på å si, der vi selger mat og sånn, og man kommer vel inn mer på sånne hverdagslige ting her, kjøkkenting og alt sånt der, og kommer vel frukt etter hvert, og sånn. Så jeg vet ikke, det går, så går ikke så jævlig rolig for seg en sånn. Jeg prøver ikke å dempe det selv. Men jeg håper på at det er så litt greit nå. Så hører jeg hva han har sagt. Hvis den godkjenner, så får jeg bruke denne grimbollen her. Så ikke får jeg se om du finner noe som er bedre enn denne. Jeg har sett alle min litt lenger inn i bruksområden denne her. Jeg kjøpte den for 500 og et eller annet norske kroner, ny. En sånn X-Pro, et eller annet, så fikk den fra Saigon i går. Ja, dere kjenner dere sikkert igjen etter hvor fra den andre filmen. Den sluver litt grann, altså. Slipper forbi noen av dere mobbetuttene. Jeg ser at jeg tar på sånn at jeg er litt raske med å skifte scener og sånn. Og jeg får gjerne. Hvis du ikke har dong her, vietnamesiske dong, så kan du gå inn på sånne butikker som det. Nå skal du veksle de dollarene du har, og så over til dong. Ja, folk ser litt rart på meg, det forstår jeg jo godt. De har sikkert sett meg noen ganger her i går, så hatt de noen ute. Som jeg sa tidligere, så jeg er jo ikke så kjent med hvor de forskjellige plassene, eller hva rådhus og alt sånne ting. Og her har du, jeg hadde bodd sånn der, og så har de nok vært innom her. Men siden de skal reise tilbake til Norge, så bør de nok ikke kjøpe noe sånt, nei. Jeg har sagt det før, jeg har sagt det igjen, fortauen er på mopeder og biler. De har som sagt ikke, de har ikke lov å parkere på gado. Må du det, så må du være på nødvis og ha en stor grunn for det. Det er kanskje litt mer støy akkurat i denne gata her, men jeg tror det at jeg har testet nok nå etter hvert. Mange koselige butikker. Jeg tror vi kutter der, og så sier vi takk for denne gangen, og så snakkes vi. Hei hei!
Men takk gode, den gimbalen gjorde en bra jobb den. Ja, i tillegg til Capra sin film så jeg faktisk Reisen til julestjernen, den gode gamle med Hanne Krogh. Den gir gode minner fra ja, den tiden jeg jobbet på kinoen. Julestjerne får jeg deg, sa en gang en liten pike, ville i et kongerike for å kjenne deg. Julestjerne, gå din vei, sa en Hanne Krogh det der. Stavanger kinematografer kjøpte egen kopi av den filmen for å kunne ha den hver jul. Det var ikke digital kino den gangen, så det var jo normalt et begrenset antall kopier tilgjengelig av en film. Men det gikk an å kjøpe den filmen, og det gjorde kinoen i Stavanger. Ja, det er litt vekslende vær. Vekslende vær, skal vi se på vær og på Finnøy hos Randveig. Det kommer til å
de spurte deg, og du lo og gikk din egen. Alt du har gjort og alt du har sagt, alt du har skjøvet vekk i forakt, kanskje med makt. Ligger der en under snø, nå skal du spørre. Ikke snø, jeg får mindre grann vei, men da er de så like hvit jul da. Men jeg er glad for om jeg ikke har det her, altså. Ja, jeg snakket om Reisen til julestjernen. Den gangen vi hadde den på kinoen for første gangen, så var det en enorm diskusjon fra høyresiden i politikken. De mente at det følgende replikk var helt uakseptabel. Det var en vakker sang. Kom hit, barnet mitt. Hva heter du? Sonja. Sonja. Sangen din minnet meg om min egen ulykke. Jeg leter også etter julestjernen, men jeg kan ikke finne den. Kanskje jeg kan finne den for deg? Nei, det kan du nok ikke, min kjære Sonja. All verdens vismenn har gjort alt som står i deres makt for å finne den. Og når de ikke kan, da kan nok ikke du heller. Jo, men det kan jeg. Ja, kanskje den er her. Har vært her hele tiden uten at vi har sett den. Kjære konge, la meg få lov. Men vet du hvor du skal finne den da? Ja, visst gjør jeg det. Jeg går bare til venstre. Til venstre? Hvorfor det? Det er jo hjertesiden. Ja, bare gå til venstre. Det er jo det som er hjertesiden. Hjerte, ja, ikke om politikerne har det, eller hvem det er som har stelt til disse problemene for bymisjonen. Blant annet bymisjonen i Stavanger, som jo har rett og slett måtte stenge Josefines kafé. Det er merkelige regler, men det er altså konsekvensene av norske rigide regler som gjør at de frivillige ikke har lov å spise sammen med klientene, om vi skal kalle dem for det. Skal vi se et gammelt innslag fra Stavanger bymisjon. Josefines kafé er bymisjon i Stavanger sin kafé. Og i forbindelse med at denne kaféen ble åpnet for drift på dagtid, var ETV nede, og vi snakket med bymisjonsprest Odd Christian Reme. Hei, nå sitter vi ut for Kongsgata 48, der Stavanger bymisjon smaler til her. Og her er også lokalene til Stavanger bymisjons kafé, Café Josefina. Café Josefina åpner i dag tirsdag på dagtid. De har hatt åpent på dagtid prøveordning et par uker, men i dag er da den ordinære åpningen. Og i den anledning hadde jeg tenkt meg tur innom å snakke med Odd Christian Reme, den daglige lederen her. Her sitter jeg på Café Josefina,
Det er Stavanger Bymisjonscafé i Kongsgaten 48. Og Christian Reme, Kirkens Bymisjon, hva egentlig det? Ja, Kirkens Bymisjon en stiftelse. De fleste kjenner vel Kirkens Bymisjon fra Oslo, først og fremst. I Oslo driver Kirkens Bymisjon et svært arbeid med masse forskjellige institusjoner, med Tøyenkirken og Bymisjonssenter og det og så. Men nå har altså bymisjoner begynt å dukke opp i andre byer i landet, sånn som i Tromsø, i Stavanger, i Trondheim. Og i løpet av noen år vil jeg tro at det dukker opp andre steder også. Og Kirkens Bymisjon er organisert som en stiftelse, hvor altså kirken gjennom bispedømmerådet og domprost er representert i styrende organer, og består da ellers av, ja, i Stavanger så er jeg den eneste ansatte. Men nå har jeg en sivilarbeider her, og så har jeg et godt korps med frivillige som er med og bærer bymisjonens arbeid. Kirkens Bymisjon, er det for det meste en religiøs tjeneste, eller vil si det like som en sosial tjeneste? Ja, du kan si at noen spesielle med Kirkens Bymisjon er vel at vi på en måte sier at kirken har disse to oppdragene, forkynnelse og tjeneste. Og det er klart, noen ganger går det an å kombinere forkynnelse og tjeneste. Andre ganger er det riktig å satse bare på forkynnelse. Og i kirken for eksempel så vil det være høymessen. Det er jo rett og slett forkynnelse. Andre ganger er det rett bare å satse på tjenesten. Altså, tjenesten for vår neste har en egen verdi. Og, altså, om, hvis ikke det passer seg sånn å ha andakter i sånne sammenhenger, så er det like mye en god tjeneste. Og derfor sier vi også at folk som har litt forskjellig forhold til dette med Guds tro, fortsatt og likevel velkomne til å være med å gjøre en tjeneste i rammen av Kirkens Bymisjon. Fordi vi ønsker å drive en del sosialt rettet arbeid, som skal være bredt, altså, som skal være for folk flest. Det er jo en litt spesiell dag i dag, for i dag er første dagen Josefines Café åpnet på dagtid. Og jeg har forstått det slik at det har vært en prøveordning en par uker nå, og jeg går ut fra at erfaringene har vært gode, siden dere gjør det permanent. Ja, altså, vi har registrert helt klart at det er behov hos forskjellige grupper for dagåpent, et sted å være på dagtid. Ikke minst i en tid hvor det er stor arbeidsløshet, hvor det er stor ensomhet og kulde i et veldig materielt orientert samfunn, så er det ganske klart at det er mange som trenger den type sted. Så nå hadde vi mer en offisiell åpning i dag for å gjøre dette litt mer kjent blant folk. Og vi inviterer herved folk inn til Josefines Café. Det er meningen at vanskeligstilte folk som selv føler at de har slite og har tunge tak å bære, de kan være velkomne her. Og folk som føler at de sprudler av overskudd og er i en god periode i livet, er også velkomne her. For vi ønsker på en måte å blande litt av det. Og vi erfarer jo at mange av de som kalles for vanskeligstilte også har utrolig mye ressurser. På mandag kvelder så skjer det noe spesielt i lokalene her. Ja, altså mandagskvelden er det et samarbeid med Rogaland A-senter. Og den helt spesielle målgruppen der er rehabilitert rusbrukere. Og det er litt lignende måten å jobbe på som vi har på dagtid, altså med åpent hus. Med noe å bite i og en kopp kaffe og muligheten til å sitte og lese i avis. Og vi skal få en TV-krok også, sånn at folk kan fylle med på Dagsrevyen eller andre ting og sånn. Men i tillegg, annen hver mandag har vi en gjest. Og til nå har vi hatt en veldig variert gruppe av gjester. Vi hadde ordføreren her en gang. Vi hadde, ja, i går hadde vi da Gottfred Borghammer som gjest. Vi har hatt Terje Wallestad, nattklubbvert, en gang som gjest. Og så videre. Altså, vi prøver å blande litt, og ikke minst trekke med oss en del av de som er litt kjent i mediebildet. Og som gjerne sitter litt på høyere stillinger i denne kommunen og i vår by da. Sånn at de også får sjansen, altså folk lenger nede i dette systemet får sjansen til en litt sånn dialog og kontakt med både kulturliv, med politisk liv, med det kommunale livet og så videre. Og det har fungert veldig fint altså å ha sånne gjester. De som blir spurt om å opptre på disse mandagskveldene stiller seg som regel svært positivt. Ja, det gjør de. Til nå har vel alle vi har spurt og har sagt ja. Det har bare vært et spørsmål om å finne rette mandagen. Altså den mandagen de har tid og anledning. Men det har vært en veldig stor vilje til å stille opp, altså. Og det setter vi pris på. Vi er veldig avhengige av den typen velvilje. Og
I det hele tatt så føler jeg nok at Kirkens Bymisjon, det er veldig spennende å jobbe i Kirkens Bymisjon, rett og slett fordi at i kirken møter jeg veldig mye velvilje. Folk er veldig glad for at vi er på plass her i byen nå. Og ikke bare i kirken, men også blant veldig mange andre folk, så opplever jeg at folk forbinder noe veldig positivt og skikkelig med Kirkens Bymisjon. Og det er et inntrykk som vi selvsagt er glad for finnes, som vi har lyst til å opprettholde. Og så langt i arbeidet så tror jeg det er grunnlag for å opprettholde det også. Vi har en del vyer om ungdomsarbeid, en del arbeidssentrum for ungdom, ikke minst, vi har lyst til å gjøre en jobb for. Avlastning for småbarnsforeldre, et annet prosjekt vi har liksom litt på beddingen. Så vi har en del ting i støpeskjeen og en del ting i norsk selvsagt, blant annet Josefines Café. Jeg håper hjertene til politikerne og de ansvarlige tiende, sånn at Bymisjonen kan få åpne Josefines Café igjen. Ja, det tiende på Finnøy og der, Anvei, takk for de. Ja, det er jo nyttårsaften om to dager på søndag. Hvorfor ikke satse på fisk på nyttårsaften? Går du med planer om å få teppet ditt renset? Eller drømmer du kanskje om et bedre fiskemåltid? Hos Sandnes Fisk og Video kan du nå få tre ting på en gang. Sandnes Fisk og Video tilbyr et stort utvalg i fisk og skalldyr. Et bedre liv, nå også tepperens. Leverandør til et kresent publikum, Sandnes Fisk og Video. Fra vårt store fiskeutvalg kan vi nevne torsk, sei, lyr, flundre, laks, slappfisk, strekkfisk, en fisk med navn Anda. Tilgjengelig på VHS, Betamax og Video 2000. Våre retter kan også serveres på laserdisk. Ikke glem vår spesialitet, bacalao i sko. Sandnes Fisk og Video, tilrettelagt for deg. Sandnes Fisk og Video, de mottar bestillinger frem til klokka 23 i kveld, og i morgen lørdag fra 8 til 23. Og på nyttårsaften kan du også bestille frem til, ja, det er vel 8 til 12. Og de fem første som bestiller og refererer til denne reklamen på YouTube, de får en gratis tepperens inkludert. Så bare referer til YouTube-reklamen når du bestiller fiskepakke til nyttår på Sandnes Fisk og Video. Og du kan gjerne få med en av favorittfilmerne dine også. Ja, det er nyttårsaften om to dager. Jeg lurer på om det blir noe sånt fyrverkeri som dette. Jeg tviler på at det blir mye sånn fyrverkeri å se hverken i Spania eller i Norge. Selv om det høyhuset oppi der hadde vært et utmerket objekt for et sånt fyrverkeri. Men det tror jeg ikke blir. Det er rett og slett ganske lite fyrverkeri her på
på nyttår. Er det mer tradisjon å spise sånne nyttårsdruer? Her er det to hermetiske bokser med 12 druer i hver boks. De skal spises. Ja, vi kan jo egentlig bare se hvordan vi gjorde det for et par år siden, faktisk under koronaen. Og det blir siste innslag. Hva tid det neste sånn av livet kommer, det vet jeg ikke. Jeg tenkte jeg skulle lage en litt sånn meta-versjon. Så om det blir en uke til, eller om det blir kortere tid, jeg får se hva jeg får til, hva inspirasjon der er. Det er jo litt sjakk også igjen å se, så vidt jeg vet. Jeg tror ikke de er helt ferdig. Jeg tror det er i hvert fall i morgen også. Så, ja, det er vel det. Så ferdig spennende er det nå ikke, da, men det er... Jeg håper at Karlsen vinner i alle fall. Men med det så vil jeg bare ønske alle sammen riktig takk for det gamle. Og om det kommer noe mer før nyttår, eller om det blir rett etter nyttår, eller om det blir om en uke, det vet jeg ikke. Vi får rett og slett se, men jeg vil bare uansett si takk for det gamle. Og så skal dere få se et innslag med nyttårsdruer fra et par år siden. Klokken slår de tradisjonelle tolvslagene på Puerta del Sol, den sentrale plassen i den spanske hovedstaden Madrid. Tolv druer skal spises sammen med slagene. Det skal bringe lykke inn i det nye året. Dette er bildet fra generalprøven i går, og selv om spanske myndigheter har sagt at feiringen skal gå sin gang, så skjer den samtidig som landet det siste døgnet har registrert mer enn 160 000 nye tilfeller av covid-19. Det går nærme seg ganske raskt. Qué susto me has dado, que claro, tú estás acostumbrada aquí. Está a punto, estamos a punto, ¿eh? Vamos ya, carrillón, carrillón. Uno. Ya estamos. Vamos allá. Ahí lo veis. Fijaos. Va bajando. Después de este aviso, los cuartos. Muy bien. Primer cuarto. Segundo cuarto. Tercer cuarto. Y cuarto cuarto. Campanadas. Den ene får mat, den andre ikke. Strenge momsregler for gratis mat spenner bein på kafédriften til Kirkens Bymisjon over hele landet. Det får både konsekvenser for det sosiale, og de redder mindre mat. Nå ønsker de endringer i regelverket. Oi, hva skjer? Tusen hjertelig takk. Hun må sitte sammen med han og se på mens han spiser. Jeg synes at det ikke er rettferdig.
på om det er mat alle. Og så er det jo koselig å dele et måltid, at begge to sitter og spiser sammen. Per Jone Andersen nyter dagens gratis måltid hos Kirkens Bymisjon. Fordi maten er donert til hjelpeorganisasjonen, kan ikke Liv Orstad, som er frivillig, forsyne seg. Det sørger momsregelverket for. Sånn som reglene er nå, så begrenser det de frivillige som sitter rundt bordene, men det begrenser også folk som er på besøk i byen eller har en Kirkens Bymisjon-kafé som sin nabolagskafé, for de kan ikke benytte den og komme inn og betale for maten. Sånn at det forsterker barrierene mellom de og oss. Så de skal deles ut nå? De skal de få spise til lunsj i dag, så er jo næringsrikt og kjempegodt. Momsreglene har ført til at Kirkens Bymisjon har stengt kaféen i Stavanger. Dette rammer også resten av kaféene i Bymisjonen. Nå gir de i stedet ut et gratis måltid til dagen. Der er mange som kommer inn og er glad for at de får spise et måltid, men jeg får jo reddet litt mindre mat enn før, fordi at jeg kanskje skape noe som også kan felles. Så det er litt begge veier. Nå håper de regjeringens matsvinnutvalg vil se på regelverket. Men utvalget vil ikke si noe før rapporten er ferdig. Vi ønsker jo et regelverk som kan være litt mer fleksibelt, som gjør at det som handler om det sosialfaglige, det å bygge fellesskap, er mulig å gjøre og ivareta. Et mer fleksibelt regelverk vil gjøre det mulig å redusere matsvinnet enda mer for Kirkens Bymisjon. Da vil jeg gjerne få lov til å ønske velkommen til Josefines Café. Gottfred Borghammer er vår gjest, kveldens gjest. Annenhver mandag har vi, altså, som de fleste av dere vil vite, så har vi gjester. Og i kveld er vi så heldige å ha Gottfred Borghammer, som er veldig aktuell igjen. Stadig om igjen, aktuell, og nå sist med en ny utgivelse i denne serien din, ikke sant? Foranledningen er i grunn denne nye boken som er kommet ut. Det er ikke for å reklamere for boken, men det er, altså, det er liksom et foranledning til å kunne... Og da må jeg enten holde meg til å snakke om gamle Stavanger generelt, eller må jeg holde meg til noe som står i den boken. Og det, den bygger på den første boken, det var barndommen. Der kommer litt yngre, tenårene. Så kommer det en neste år som er mer den eldre del av ungdommen. Jeg begynte jo nok så tidlig å skrive. Jeg hadde så vidt lært å føre pennen. Jeg holdt på å si griffelen, men det var noe litt drøyt sagt. Men jeg hadde griffelen på skolen det første tiden. Men det ble jeg snart slutt med. Men så begynte jeg å skrive bare sånne små setninger gjerne. Hva hadde vært med på den dagen, da jeg var 9-10 år. Og det har jeg holdt på med langt opp gjennom ungdomsårene. Og dermed så fikk jeg en masse stoff som jeg kan gå tilbake til. Og det er det forunderlige nå, så får jeg leve hele ungdomstiden og barndomstiden om igjen, faktisk talt. For de sier gamle folk er gode til å huske, men de er jammen gode til å glemme også. Det er mye som vil forsvinne i hjernen, men når de blir mindre, når de ser det skriftlig, det stemmer, det er akkurat sånn var det. For det må jo være sant, det som står der. Nå, denne boken har jeg tenkt særlig, dette var mer barneting som jeg skrev om i den. Men her går litt mer, har mer annen hensikt om i denne boken. Fordi at ungdommen falt i grunn i en meget vanskelig tid. Jeg var blant de uheldige som levde i disse mellomkrigsårene. Og det som jeg skriver i forordet her er meningen at det skal, vi skal altså vie, bruke tiden til å snakke litt om hvordan det var for datidens unge når de sluttet skolen. For der var ingen, ikke noe hjelpeapparat i offentlig regi, ingen arbeidsformidling eller rettledningskontorer med tanke på yrkesvalg. Fattigvesen, eller forsorgen som de kalte, var den siste utveien.
Men det nåløyet var ikke lett å komme gjennom for noen hvis det var en slik hjelp de hadde ønsket. På den andre siden var forholdene lite, det var lite ungdomskriminalitet. Det er nok så vesentlig, og ikke noe bruk av det som i senere året ble betegnet som harde narkotiske stoffer. I en by med et ganske solid befolkningsflertall mot salg og skjenking av alkoholholdige drikkevarer, var heller ikke ungdomsfyll noe utpreget problem. Herverk og annet utidig djevelskap forekom svært sjelden. Mange brukte fritiden sin innen frivillige organisasjoner, foreninger, med motiver av ulik slag, og fikk derved en viss kompensasjon for mangelen på lønnet virksomhet, som selvsagt må være grunnlaget for en fullverdig menneskelig tilværelse. Altså, jeg bodde på den tiden inne i det som kalles for bøkker, som jeg står utenfor det huset der. Det er sånn et landlig hus. Det var nummer 9. Og det huset var bygget i 1862. Og vi kom inn først. Jeg ble jo født på Låsenborg, oppe i Risbakken. Men så flyttet vi snart derfra. Og kom omsider opp til Våland, der var det bare som en nybyggerstrøy der oppe i Furasgaden, oppe mot Vålandstårnet. Det var i nummer 9 der. Men så var det flytting, jeg husker ikke, men jeg vet om det. Jeg var jo så liten, lå i barnevogn. Men det var så sorpet i gaden der at hjulene gikk ned i sorpet. Det var jo ikke noe gadedekke eller noe sånt. Så det var en rente jorda den gangen. Men så kom vi tilbake igjen til Storhaug, det var til Langgaden, og nummer var 40 der. Det er et rart hus, hvis de har gått forbi der. Det er et smalt hus, for det var ikke så vanskelig å føre og få bygge der de ville. De satte jo husene mer sånn omvendigdom. Skjønt der var jo linjer i Langgaden, men, for det var moderne, men de kunne få bygge. Altså, vedkommende hadde en lite bed der mellom to hus. Og så sier han, så skulle de få noen i familien som skulle ha brug for hus, og så vi bygger huset der. Så satte han det huset på den lille tomten der, lige kloss oppe i naboeiendommen, og kloss i det andre huset tett. Og det kan dere se, for det er et løyehus det. Jeg har kalt det for en plommekasse på høykant. Men der fikk jeg mine barndomsvenner i Langgaden. For når vi siden flyttet inn i Bøkkersmø, det er inne i Pedersgaden, midtveis der, ned av skolegaden, der går fortsette nedover, og det er det kalles for Bøkkersmuget, men det er, kunne vært Bøkkerbakken, for det er en steil bakkekneik som går opp der, som de kan kjøre eller nesten gå i. Hvis det har vært der, det er ganske idyllisk på en måte. Ovenfor det huset der, så var det var hjørnehuset til Pedersgaden. Og der bodde der i kjelleren der to gamle koner, og de drev i den kjelleren en liten storbutikk. De bodde selv inne i det ene rommet, og så hadde de en liten bitte butikk ute der, og så kokte de maten ute i gruer. Dette er jo i Stavanger, og det eksisterer jo en dag i dag, altså, men det bor ikke folk lenger i kjelleren. Men de bodde i kjellere folk, altså, for det var slik. Det var ikke så rart. Men den, de kalte det for, de kalte henne, ene var hette Lava, eller Madame Corky, som gjerne de kalte det. Jeg traff han en gang, jeg hadde et intervju med han forresten, han som heter Leif Omdal. Han ble siden fotballdommer, og han fortalte meg om Madame Corky, og jeg tror jeg skal få lov å fortelle det, for det sier litt om ungdommen i den tiden. Jeg kunne forresten ikke ha nevnt det her i forbindelse med Bøkkersmøde, den veldig bratte bakken, så ikke folk kunne gå. Det var noen sånne bakker. Kirkebakken for eksempel var jo nesten det verste. At de kunne legge i gata fra Kongstensgaden og stupratt nedover der.
Men det er jo stengt nå siden, for det var ikke råd, men de kjørte, og de rente på Kjeldgård til og med, men da var de dristige. Hvis dere ser, tenker dere gikk opp til Kongsnesgaden der, så er den veldig bratt, nesten stupbratt. Der kom noe sånn, hva det heter for noe, sånn tiltoksrom der, så de fikk bygge utover, så det virker ikke så veldig bratt senere nedover der. Og vi hadde jo også langrenn var bratt. Og det er en, jeg tenker på disse gatene som vi rende i før i tida, for ikke snakke om den lange Kong Klortsgaden, og de rende fra toppen fra Smålandstårnet, og like ned til Breiavatnet. Og at det gikk an før i tiden, det er ganske utrolig. For det var ikke noen kjøretøyer, altså. Det var hestekjøretøyer. Og jeg kan nevne der nede i Strandgaten. Nei, ikke Strandgaten. Jo, jeg tenkte på Strandgaten fra Kringsjøbakken der. Der gikk de jo rett bort i veggen. Hvis at noen skulle finne på å sykle der og gå, så var de nesten... var det rett i veggen hvis at bremsen gikk, altså, så det var sjelden de syklet en gang, men når de rende så kunne de jo gå ganske hardt for sånn at de gikk inn i husveggene. Og i Langgaden der var det jo slik at de skulle passere Pedersgaden, og den var jo trafikert før også, den. Om det ikke var så mye biler, så var det jo hestekjøretøy, det var de. Og til slutt så ble det jo så farlig at politiet måtte strø oppover der, og det likte ikke ungene når de måtte ta bort i Dalgaden i stedet for å ikke renne helt ned til Fiskarpæren. Jeg nevner de bare disse stedene som var mye brukt å renne i, det var sikkert andre år. Ja, den der Hølleberggaden, den var litt farlig, for de satte seg på der oppe ved kulturhuset, så rende de, og så er det en veldig bratt bakke på slutten der. Og der var det en gang en jente som kjørte under en hest, men hun kom ikke fra det med livet, men altså hesten gikk akkurat forbi den, og hun kom renne ned den bratte bakken. Så det foregikk jo inn i byen, det er det jeg vil ha frem for. Det er jo ikke så sjelden at de renner på kjelken nå, og kanskje mindre enn før, tror jeg. Vet ikke, det er ikke så mye snøbakker igjen, er det det? Jeg synes det er så lite snø hos oss at vi nesten ikke får... Men vi må komme tilbake til Madame Corky, altså. Altså, i denne kjelleren bodde disse to der, og denne butikken var jo ikke noe til skrøyde. Vi kunne jo ikke tjene mye på det. Det var bare sånn snigler og toffer og sånn de hadde i noen små esker, fortalte han. Jeg var ikke inne selv, for hvis jeg måtte vært der inne, så måtte jeg jo stått med bøyd nakke, for det er heller bøyd rygg, for det var så lavt under taket. Så sier han Ellef Omdal, han fortalte hva jeg hadde tatt det fra det lydbåndopptaket. Når vi, de var arbeidsledige alle sammen, alle ungdommene, men de spente fotballen der på Johanneskirken. Og når de var ferdige med treninger der nede, så gikk de opp til Madame Corky. Hvorfor vet du hva Madame Corky, det har ikke jeg fått greie på, han visste ikke heller det. Omdal, men de kalte den for det, altså Lava, det var hennes rette navn. Og der inne i det rommet, det var lite, han sa det var en 3 meter i bredden og litt lengre i lengden. Og så var det en benk på den ene siden, og der var plass til 3 gutter. Eller 4, sa han, hvis de var tynne. Men de andre stod rett opp og ned, så de var mange der inne. Han sa at 10-15 stykker kunne de stå og snakke om fotball. Det var det de var interessert i. Men de hadde ikke noe å kjøpe snob for selv om det var billig. Og disse gamle damene, de hadde jo ikke noe inntekt når de ikke fikk selge det. Og det var gjerne noen unger som kom inn med 2 øre eller noe som skulle kjøpe. Så det var en kummerlig tilværelse. Men jeg fremhevde disse fordi at de drev som en slags sted å være for, i den tiden, så det ikke var noe sted å være. Nå forlanger de offentligheten skal skaffe de sted å være. Men de hadde ikke noe, men de, på den måten så var de med på å dreve et slags sosialt arbeid. Disse to uten takk og uten inntekter. Hva de levde av, vet jeg, for det var jo ikke noe aldersrykt heller i den tiden.
I denne boken forteller jeg litt av hvert. Jeg forteller om vi tog sykkeltur til Sirdalen. Det var en forferdelig lang tur. Når vi var ferdig med skolen, så var det liksom da skulle vi ta en stor tur. Og vi kjøpte et kart, et detaljkart over områdene der. For vi hadde ikke vært så langt, så vi hadde vært på Sandnes, men skulle lenger enn det, så var det jo ikke så vanlig i alle fall. Vi følte oss nærmest som David Livingston, som skulle være oppdagelsesreisen når vi dro der. Jeg skal ikke snakke om turen for det, men jeg skrev om den turen. Jeg fikk det til og med inn som kjeller i 1. mai, denne beretningen om den turen. Jeg synes det var så viktig å skrive om, og det var kanskje litt små morsomt sånn. Men det var jo ikke noe sånn. Det eneste jeg kunne bryte litt av med å lese litt poesi, for når vi var der oppe, så var det våkner en morgen tidlig i teltet, vi hadde svært firemannstelt, av fuglene, av fuglekvisteret ble jeg vågen, klokken 4:30 om morgenen, og så satte meg til å skrive en sang til fuglen, og den skal jeg lese, så vi får forandre litt på innholdene. Om jeg ble bedt en sang og kvede til deg, jeg gjorde det med glede. Jeg sang den om og om igjen for deg alene, lille venn. Så pen og usynsren, og vel fornøyet med det små. Hvorfor på jord man klager så, du kan ei helt forstå. Du ser ei mørk på tingene, men letter bare vingene, og flyr så jublende av sted, har ingen rikdom å ta med. Hør fugl som høyt i luftens vinger. Hvis jeg fikk låne dine vinger, da skulle jeg så lett og glad en tur i verdensrommet ta, til lykkelandet dra. Og hadde jeg kun røsten din, da ble min sang nok veldig fin, du kjære fuglen min. Nei, syng kun sangen din for meg, jeg må nok ei misunne deg. Enhver sin gave jo har fått, du din, jeg min, se alt er godt. Det var ikke noe sånn forferdelig høy poesi for så vidt, men jeg synes det var ikke så dumt likevel. Jeg ser det efterpå, til å være i den alderen i hvert fall. Og kameraten min, han skulle sette melodi til det, men den har ikke vært fremført som sang, altså. Og kom vel ikke til å bli det heller. En annen tur som jeg vil nevne, det er den turen til Oslo. Det var den største skoleturen som noensinne har vært holdt i Norge, ble det sagt, og det tviler jeg ikke på. Altså, Sankt Vitus skole og Handelsgymnasiet. Når vi var ferdige med skolen, så fikk vi være med på den turen. Og den varte en hel uke. Og den kostet 50 kroner med opphold og reis hele veien. Det er helt utrolig. Selv i den tiden var det. Men det var mange som ikke kunne være med. De hadde ikke råd til det. Så rektor Olden sendte rundskriv til alle som skulle være med. Hvis de hadde litt over, så kunne de være med og lage et fond til de som ikke hadde. Og, altså, vi reiste om en natt med Stavangerfjord til Oslo. Så overnatte vi der før vi gikk i land. Og så overnatte vi siden på skolen. Vi var 4 dager der og var med på. Og så alt mulig. Alle ting som var serverdige der inne. Og så reiste vi fra Oslo til Bergen med Bergensbanen, og var der en dag, og reiste med båten hjem. Det var en veldig lang tur. Det varte 8 dager, eller ja, 8-7 dager vel. Men det var jo en billig tur i alle tilfeller, og interessant tur. Det som var merkverdig der, det var, som vakte oppsikt, og det var, jeg skal lese hva Tidens Tegn skriver om den historien. De har overskrifter som er følgende. Over 300 mennesker matforgiftet i Oslo søndag. Sankt Vitus skole på besøk utsatt for et beklagelig uheld. Bærer pølsene skylden. David Knudsen har spist av pølsene og uttaler seg om dem. Altså det var sagene, vi ble forgiftet hele flokken, altså. Så det var en forferdelig natt. Det var uro hele natt. Noen var sengeliggende et par dager. Noen av jentene var særlig ille
med far med det. Men lærer og alt, de sprang på klosettet hele natten frem og tilbake. Jeg skrev et brev hjem, jeg var 7 ganger på den ene natten. Så det var en alvorlig ting. Men de kunne ikke, restauratøren benekte at det var pølsen. Det kunne være kål, pølser og kål. Og så var det semulje grød efterpå. Men de kunne ikke skjønne hvorfor det var. Og de inviterer hele redaksjonen i Tidens Tegn å komme og prøve å spise pølsene og se om de blir syke av det. Men de betakker seg å gjøre det. Men når alle disse 100 var syke, så må det jo være noe galt. Det kan ikke være samtidig. Så det var en av de opplevelsene jeg hadde da i den tiden. I disse. Så er det jo det at det kom... For eksempel, radioen kom i den tiden som vi levde. Og det var jo en meget stor oppfinnelse. Vi hadde jo hørt at det var noe. At de sendte morse fra Stavanger til Amerika, det måtte vi bare akseptere. Det lot seg gjøre, og omvendt. Men de som er eldre, så gamle, jeg tror ikke det er noe så gamle stort her. Men det var jo fryktelig å høre på for de som da siden fikk radioapparater, for det forstyrrer jo noe enormt. Så skulle de tegne en lage et kringkastingsselskap i Stavanger. Det skulle hete Rogaland kringkastingsselskap. Og de håpte at de skulle få lov av telegrafstyret å få drive den stasjonen. Og det var mange i byen som tegnte seg, sånn velstående folk tegnte seg, de tegnte 30.000, og de la ut til offentlig tegning. Og jeg var en av de første som skyndte meg, for jeg skjønte at dette var et medium som var interessant. Men det, selv med min aksje, så ble det ikke nok til å skape det kringkastingsselskapet. De hadde en prøvesending en uke fra Platå skole, og jeg fikk lagt selv en sånn krystallapparat på brandvakten. Det var sønn til brandmesteren der oppe, Knudsen, som lagde det for å tjene noen kroner på det. Men, og det, jeg glemmer ikke det, den første gangen jeg fikk høre i det krystallapparatet, de sendte fra sånn et lokalprogram, det var et Sandnes-program de sendte. Det var en veldig opplevelse, jeg hørte. Satt palas i timevis så lenge de sendte det. Men så ble det slutt med det, og Men siden kom vi det offentlige til. Jeg trodde jeg kom litt inn på alkoholspørsmålet. Jeg vet ikke om det er aktuelt at jeg kan gjøre det. Det ble jo harselert veldig mye på det. Og en av de som var flinkest å agitere imot, eller harselere mot denne sted som hadde det her i Stavanger, det var Gunnar Salvesen, han som ga ut Målbo-posten. Og jeg skal lese litt av det som han skrev. Han sier, forlystelsessyk er vår syndige stad. Dette er bare ironi, altså. Det vil jeg kunne merke. Jeg må ta brillen av meg nå. Det er komisk. Forlystelsessyk er vår syndige stad. Ja, det sto her forleden på prent i et blad. Tenk, det sløses per måned, 1 krone per hode. Har de hørt noe så felt? Kan de tro det? Ja, vi kan ikke vi, men så sto det. Tenk, det blir noe så rettsomt per dag som 3 øre. Ja, vi vet ikke vi hva vi synes de skal gjøre for å redde vår by fra syndens uføre. Guds lov lukker herr Fosse den 14. Vi er glad at teatret har stengt igjen portene. Syndig musikk er jo bannlyst fra parkerne. Sesongen er slutt for fotballsparkerne. Bystyret sørger for forbud på vino. Men tenk om vi sluttet å gå på kino og ikke betalte skatten vår lenger. For den fornøyelsen koster oss penger. 1 krone per måned er sløsing en masse. Slukk sigaretten og knus dine glass. Selg pianofortene og brenn opp kortene. Og snart skal de se vi i verden får ry som forsagelsens peneste, dydigste by. Og dere skal få en til i samme sjanger. For det kommer en konklusjon efterpå det. Klagesang.
stille, dype, sterke smerte. Sukk og svage kaffehjerte. Sukk og sukk, men brist ei helt. Og redsel, dette her var felt. Akk, vi trodde alt var vunnet. Alkoholen, bastet bunnet. Drammen bannlyst helt fra landet. Nasjonaldrikk, kaffevannet. Samvittigheten, kristendommen, trusselen over syndeflommen. Statistikker, blå og røde, himmelløfter, aks og søde. Allting hjalp så såre lite, alt er tapt og tungt, min kvide. Spill, o harpe, rør gitaren, rinn, o tåre, slukk sigaren. Bred er syndens mørke vei, sukk, o hjerte, brist og ei. Klett i sorg, i sekk og aske, lover vi deg hevn, o flaske. Så skjer det tragiske at Gunnar Salvesen selv, som var glad i flasken, altså ikke det som han har skrevet der, han kom full hjem og skulle hjem. Han bodde i Spillerhaugaren, gikk opp på trappen der, så falt han utfor og drept med en gang. Det var en tragedie, men det er efter han liksom har, jeg sier, hvis han hadde lovt flasken hevn, så hadde han ikke falt utfor. Det var det som gjorde han falt. Det er ikke så, det er jo stygt å fortelle om det, men det er ikke noen ting som ikke de visste om. Det var skolekammeratene hans på Kongsgård som bekostet gravferden. Vel, altså, vi får vurdere det selv som vi vil, med hensyn til det, med forbud eller ikke. Men for oss i alle fall er det klart at all den drikking som nå foregår i Stavanger, det er oss helt fremmed, altså vi som eldre, som ikke har opplevd noe sånn før. Så jeg vil gjerne slutte med det. Jeg tror jeg har holdt på lenge nok nå. Det er nok av å fortelle i denne boken, og så har jeg i grunn ikke tatt så mye med det, men jeg har tatt med litt grann i alle fall, så jeg skjønner hva jeg behandler i boken, foruten alle disse andre personlige tingene. Jeg får bare takke for oppmerksomheten. Er livet et program for deg som har internett? Arild, spinn that beat. Når du mobber, så er du en lumpen skrue. Du er ikke riktig klok i huet. Jeg vil ikke være venn med deg, fordi du driver og mobber meg. And if you're here trying to make fun of other people, then you're a son of who? I don't know. What you say? That's the lesson for today. Friends will be friends when you're through with life, when all hope is lost. Hold out your hand, 'cause friends will be friends right till the end. Happy Christmas, Kyoko. Happy Christmas, Julie. So this is Christmas. What have you done? Another year over, and you won't just be gone. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones. The
You're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett?